sex på sykehjem, ja. Velkommen, Sveinung. Takk, takk. Du er jo blitt vår justispolitiske talsperson. Hva er dine sterkeste sider i den jobben? Jeg setter meg fort inn i ting, får fort overblikk over saker. Og det trenger jeg jo nå som jeg skal begynne med et helt nytt saksfelt. Hva er det du sier i dine dårlige sider? Jeg snakker vel for mye. Det er det mange som sier at jeg gjør. Jeg snakker hele tiden. Du er altså den fødte politiker? De beste politikerne er vel de som får ting gjort, ikke de som får ting sagt. Er det noe jeg, eller vi, burde vite om deg? Uvaner, ting du har gjort? Det er ingenting som egner seg på trykk, tror jeg. Jeg har jo sett litt på liksom de sakene du har markert deg på litt tidligere. Høyre vil ha mer sex på sykehjem. Ja. Ja. Det er sex på sykehjem, ja. Du skal leve gode liv. Så da var jo det naturlig for oss som lanserte reformen Leve hele livet, at Oleg har til rette for deg som ønsker å ha et seksualliv når du blir eldre. For det er faktisk sånt, partileder, at folk har sex langt opp i årene, viser det seg. Du liker kanskje også å ha litt lite klær på deg? Ja, det er faktisk en av de sakene jeg er mest fornøyd med. Fordi, et baresbild av deg selv? Ja, men det brukte vi jo for å få fram saken. Hvis du leser saken, så er det faktisk mye god høyrepolitikk i det oppslaget der. Så sex oppslag på sykehjem og Viagra oppslag i bares. Kan vi forvente en meget tabloid justispolitiker nå? Hvis det er nødvendig for å få fram essensen i saker, så hvorfor ikke? Men så er nok helsefeltet har noen mer pikante sider enn justisfeltet. Hva synes du er mest interessant med å jobbe i justiskomiteen? Altså, et av de grunnleggende behovene mennesker har er jo trygghet. Og justisfeltet er det som sørger for trygghet i det daglige og beredskap i det daglige. Så det er det viktigste. Det er at du skal kunne leve livet ditt sånn som du ønsker, innenfor trygge rammer, uten å være redd for at noe skal skje deg eller dine. Det er jo det justisfeltet egentlig handler om. Hvordan har du blitt mottatt i gruppen? Dette er den tredje stortingsgruppen jeg er en del av. Det er et fantastisk miljø, flotte ansatte. Og så synes jeg jo det er veldig fint at alle nye kollegaene mine som kommer tilbake fra regjeringsapparatet er så på og så klar for å gjøre en jobb som stortingsrepresentant. Til slutt så får du muligheten til å gi noen tilbakemeldinger også da. Hva synes du om lederen din? Erna Solberg. Ja, jeg synes det er stas at du er tilbake og leder grupper. Måten du bare hopper rett inn i det på fra veldig krevende oppgaver som statsminister. Så det er bra. Ja, da er et viktigste grunnleggende spørsmål. Spiller du noen mobilspill? Ungene mine synes jeg er helt amatør når jeg prøver deres dataspill. Så det er ikke et av mine talenter, rett og slett. Takk for samtalen. Jo. Får drikke opp kaffen da.